Året er 1725. En natt i begynnelsen av mars raser en fryktestorm utenfor kysten av Vest-Norge. Folk skalker i vinduene og holder seg innendørs. Noen dager senere oppdager folk på øya Runde på Sunnmøre vrakrester etter et stort skip i fjæresteinene. De finner vintønner, pengekister og likene av skipets mannskap. Sommeren 1972 gjør tre sportsdykkere et dykk utenfor Runde. Til sin store overraskelse oppdager de rester etter skipsvrak på havbunnen. De finner en mengde kanoner og 57 000 gull- og sølvmynter. Hva slags skip var det egentlig som forliste utenfor Runde for 247 år siden? Hvor skulle skipet, og hvorfor hadde det så store verdier med seg? 19. januar 1725 legger tre store seilskip ut fra øya Texel i Nederland. De tilhører det nederlandske handelshuset, det forente ostindiske kompani. Det er staselige fartøyer med tre master og rikt utsmykket akterspeil. Et av skipene er Akerendam. Det er splitter nytt og har et mannskap på 200 mann. Ombord er 40 jernkanoner, og skipet er fullastet med gull- og sølvmynter. På den ene båten var det 2500 kilo i gull og sølv. De skal reise til Sørøst-Asia for å kjøpe krydder og andre luksusartikler som de så skal ta hjem igjen og selge på markedet i Europa. Så finansierer det hele den ekspedisjonen. De tre skipene skal til Batavia. Byen vi i dag kjenner som Jakarta i Indonesia var et handelssenter i Asia. Eksotiske varer og spennende krydder herfra havnet også i Norge. På kjøkkenet til de rikeste i byene. Fra Asia så har man da for eksempel sånne varer som dette, som vi i dag kjenner i sånne pakninger. Det kom jo naturligvis ikke sånn, men det var krydder som var kanskje en av de store motivasjonene. Her har vi muskat, som vi i dag bruker i vafler, blant annet. I dag koster en sånn pose rundt en tier. Men dette her, dette var lette ting som varer lenge. Så du kan liksom, det tåler fint et år eller to på reise. Og så smaker det masse. På 1700-tallet var verdenshandelen styrt av Nederland og Storbritannia. Det nederlandske ostindiske kompani var verdens største handelsselskap og drev forretninger på en helt ny måte. Reisene til Asia og Amerika kostet enormt mye penger. Og sjansen for å komme tilbake var veldig liten. Sånn at de måtte finne måter som gjorde at en person ikke tapte alt for mye. Og da organiserte de denne driften på en helt ny måte. Vi kjenner den i dag som aksjeselskap. Mens de organiserte dette som parter. Man kjøpte en liten andel. Og slik fikk man da fordelt risikoen. Og disse andelene ble også etter hvert handlet med, sånn at vi fikk børser. Det ostindiske kompani eier flere store verft, og skipsbyggerkunsten er høyt utviklet. Handelsskipene ble bygget på løpende bånd etter samme prinsipp som i moderne tider. Bare 8 måneder tar det å bygge et flott skip som Akerendam. Og en del av tømmeret som ble brukt til å bygge nederlandske skip, kom fra de norske skogene, som var gull verdt for europeerne. Norge solgte tømmer og fisk, tørrfisk, og kobber. Og tømmeret det ble brukt til å rett og slett bygge byene i Nederland, for de hadde jo en kraftig byvekst. Men også de mindre lokale skipene, kanskje de som handlet på Europa. Fisken gikk til rett og slett matfolk, og kobberet gikk til våpen. Handelskontakten og nettverkene mellom Nederland og Norge er jo veldig viktig. Det er tjenestefolk som reiser ut i Nederland og tar med seg skikker hjem. Det går jo da på måte å oppføre seg på og nye varer, men også kanskje ord og uttrykk. Det finnes jo et uttrykk som heter «det er ikke verdt en døyt». Og det er jo litt underlig uttrykk da, men døyt er rett og slett den minste myntenheten i Nederland. Så det er, at det ikke er verdt en døyt er rett og slett at det ikke er verdt mer enn 1 krone da, for oss i dag. Det er det vi kaller hollendertid i Norden. Fra Sørland og Vestlandet foregår en stor utvandring nettopp til Nederland, som dominerer handelen i Østersjøen.
Norge er preget av fattigdom og nød, og særlig norske menn flykter fra fattigdommen hjemme og får hyre som sjømenn på de hollandske skutene. Det er en lang reise de legger ut på. Skipene må seile gjennom Afrikas vestkyst, rundt Kapplandet og gjennom det indiske hav, før de er fremme i Sør-Øst-Asien. For det å reise fra Nederland, eller fra Europa, og til Asia, det tok to år. Det tok ett år til og ett år tilbake. Og var du heldig, så tok det enda lengre tid fordi du ble sittende fast, fordi det var ikke vind eller du ble syk. Og for veldig mange tilfeller så forliste skipene, eller de mistet store deler av mannskapet sitt, fordi det var så farlig. Det var bakterier, det var sjørøvere. Det var rett og slett en veldig stor risiko. Vanligvis seilte skipene gjennom den engelske kanal, men Storbritannia og Nederland er i konflikt, og britene lar sjørøvere herje i kanalen. Akerendam må derfor seile nordover, inn i Nordsjøen og rundt de britiske øyene, før de kan sette kursen mot sør. Og det er midt på vinteren, og alle vet at det er ganske farlig å reise på Nordsjøen, seile i Nordsjøen på den tida. På hele den strekningen de skal til Sør-Øst-Asia, så er dette kanskje det mest kritiske punktet. Skipene støter på voldsomt uvær og kommer ut av kurs. Akerendam blir blåst oppover norskekysten og krasjer til slutt med klippene på Runde. Alle mann omkommer. Etter forliset av Akerendam på 1700-tallet prøvde den hollandske staten å berge resten av lasten. Men bare fire av pengekistene blir funnet før nederlenderne gir opp og anser gull- og sølvskatten som tapt. Det store skipet glir bort til glemselen og dukker ikke opp igjen før en julidag i 1972. Tre unge menn gjør sitt livsfunn når de oppdager myntskatten, og med den sporene etter et stort kapittel i verdenshistorien.